Jeg heter Pål Varhaug, og jeg skal bli verdensmester i Formel 1. Du kjører med sidedøra oppe på taxien hjem, da. Og så skal hud og utsjø, og venter på å spille. Hva føler du nå? Ja, det en vanskelig spørsmål. Akkurat nå så føler jeg meg ganske bra, for jeg har en bra supportergjeng. Så jeg føler meg ganske bra her nå, men... litt misfornøyd med løp, selv om, men... sånn går det, og jeg kommer å gjøre det neste. Veldig bra.